Yes, da har Trond er på kroken her. Jeg bånda hit igjen da. Liksom det er det som er tingen. Kjennes den stor ut, eller? Det er mulig å se, vet du. Jeg ser cirka midt i bildet der nå. Det hadde vært moro å få til plass, gå, man. Skal du lande den inn her, eller? Da slipper den etter, tror jeg. Hører du stangen går? Den er pen. Og den er stor. Yes! Sånn. Samme som sist. Ja. Er den slem? Den er pen. Samme av den. Se på nå. Da ble det fiskegullet da. Det er morsomt. Det veier mer enn den der boksen med honning. Og sluk den, nei. Sitter der. Vært borte og smaket på den, tenker jeg først, og så. Ja, da er det bare å ha i her, da. Da blir det... Da tar vi bildet. Ja, da har vi film. Da har vi film.